Vi skal snakke om hvordan vi kommer til oss selv. Og så skal vi øve litt, og så skal vi gi vår oppmerksomhet ut i verden. Og så skal jeg si at på søndag så starter den første kvelden samlingen på engelsk. Så de som har lyst til å være med på engelsk, hjertelig velkommen. Så, hva betyr det å komme til seg selv? Jeg har nevnt før eksempelet med bilulykken. Jeg kjører glad og fornøyd nedover en glatt vei. Og så ser jeg plutselig at det kommer en sving. Og jeg skjønner at dette går alt for fort. Jeg skjønner at dette går ikke bra. Telepatisk går denne beskjeden til kroppen. Jeg har ikke styr på deg. Kjære kropp, jeg kan ikke ta vare på deg. Du er nødt til å klare deg selv. Kroppen nøler ikke. Umiddelbart skjønner den alvoret, stenger ned vitale organer og gir fra leveren full kraft ut i kroppen til de store muskler for å ta imot det smellet som nå kommer. Allerede før det smellet, alt dette foregår jo i løpet av mikrosekunder, allerede før smellet, så har jeg svimet av. Fordi dette er for skummelt å være med på, selv om jeg har sett det på Hollywood mange ganger. Bilen er ute av kontroll, det er ingen som styrer den lenger, den bare seiler ut, og av en eller annen grunn så blir den hengende der på stup og vipper med to hjul utover, ikke sant, og dypt der nede og alt det der. Etter en liten stund så våkner jeg til livet, og til min overraskelse, jeg overlevde. Hui! Jeg er tilbake i kroppen. Jeg kommer til meg selv. Men det er noe som sitter i. Det er noe som sitter i, og dette noe kaller vi støkken. Støkken sitter i. Det er noe som blir værende. Det er en rest av dette stresset som blir i kroppen, som jeg ikke blir kvitt. Var denne hendelsen stor nok, så vil den få æren av en diagnose. Posttraumatisk stresssyndrom eller noe sånt. Ved hvert traume, ved hvert smell i veggen, hver gang vi må gi opp, hver gang vi mister kontrollen fullstendig, da fyker vi ut av kroppen, sier ha det kropp, jeg håper det går bra med deg. Ved hvert traume så mister jeg grepet på kroppen, for så å forsøke å finne fotfeste igjen. En liten sånn reklameinnslag her. Det finnes masse oppskrifter og tilbud på detox. Og naturligvis har de fleste av oss kroppen fulle av avfallsstoffer. Med forskjellige kurer, med vitaminer og mineraltilskudd forsøker vi så å frigjøre kroppen fra disse avfallsstoffene. Men det som detox-programmene ikke tar hensyn til, det er hvordan i all verden kan det være at disse avfallsstoffene er i kroppen i det hele tatt. Er ikke kroppen lagd for å ordne opp i sånne ting selv? Hvorfor virker ikke kroppen slik den er ment å gjøre? Svaret er selvfølgelig, hallo, har dere vært med før? Svaret er traumer. For hvert uforløst traume blir det mer av kroppen som blir hengende i overlevelsesmodus. Forblir utilgjengelig for det næringsrike blodet som skal rense vev og organer. Disse uforløste traumene holder kroppen i et permanent stress. Så det virkelige svaret på detox-spørsmålet er å løse opp gamle traumer. Så hvordan ser det da ut for slike som oss, som har opplevd mange slike traumer i livets løp?
Om jeg nå tenker på bilulykken min igjen, så vet jeg det førte til jeg røyk ut av kroppen. At selv om jeg sa jeg kom til meg selv igjen, så kom jeg ikke helt til meg selv. Fordi det sitter som resten, den der resten, støkken, den lille PTSD. En liten del av kroppen forble forsuret. Går jeg tilbake til før jeg oppdager at dette skulle gå galt? Ja, da var jeg altså da tilsvarende litt bedre på plass i meg selv. Men hallo, før bilulykken var jo etter det traume som kom før. På hvert ubearbeidet traume vi beveger oss bakover, så kommer vi tettere på en tilstand hvor vi var helt hjemme i kroppen. Så når vi går bakover, vi lar alle traumene passere revy, inntil de blir borte i tåken. Og denne tåken, det er der hvor ikke vår bevissthet lenger kan forfølge dem. Når vi nærmer oss 3-årsalder, så møter de fleste av oss en slik grense for hukommelsen. Det tragiske er at for de fleste av oss, så ligger de virkelig store traumene før denne tida. De virkelig store traumer er knyttet til spedbarnsalder, til fødsel, svangerskap og ja, faktisk til unnfangelsen. Når vi kommer tilbake til spedbarnstiden, så kan vi vite at svært sannsynlig så var det noe som traumatiserte meg. At før det skjedde så var jeg bedre på plass i kroppen. At fødselen i seg selv var traumatiserende. At før fødselen var jeg bedre på plass i kroppen min. At før svangerskapet begynte var jeg bedre på plass i, ja, hva det nå var som var før det. Med andre ord, som tiden har gått, helt fra unnfangelsen, har vi blitt truffet av traumer som har slått oss ut av oss selv, og som vår nære ikke har vært i stand til å hjelpe oss med å komme over. Fordi de har jo vært like traumatiserte som oss selv, fordi vi lever i et samfunn som systematisk traumatiserer, og systematisk unngår alt som kunne hjelpe oss med å overvinne traumene igjen. Som tiden går, så lærer vi jo å leve med disse traumene. Det blir en del av vår personlighet. Men det betyr ikke at traumene er borte. Det betyr bare at vi selv og våre nære i stadig høyere grad oppfatter våre traumer ikke som det, men som en del av vår personlighet. På denne måten normaliserer vi ganske visst traumene. Den grusomme virkeligheten er at når vi går tilbake i tid, tilbake før vi blir oss selv bevisste, så kommer vi mer og mer til en tid hvor vi var på plass i kroppen. Dess eldre vi blir, dess mindre er vi på plass i kroppen, inntil vi dør, fordi kroppen ikke lenger henger sammen. Vev og organer bryter ganske enkelt til sammen etter år som er unntakstilstand, etter årtier nedsyltet i opphopete avfallsstoffer. Av alt dette kan vi trekke en læresetning. Så lenge vi har traumer, er vi ikke hos oss selv. Vi er ikke oss selv. Og et berettiget spørsmål kan jo være, hvem eller hva er jeg virkelig? Når jeg får løst opp i alle mine traumer, når alle disse ting som jeg trodde var integrerte deler av min personlighet. Vi sier jo om hverandre, nei, men sånn er han bare. Når disse skjeve egenskaper fordufter, hva er jeg da? Hva er jeg i stand til? Hvilke nye krefter og muligheter kan åpenbares gjennom meg? Dermed blir innate og telepatisk traumebehandling ikke bare et nødvendig onde, men et uunnværlig redskap. Med det kan vi utforske
uante muligheter. Ja, det er nesten som å få et nytt liv. For de som ønsker å lære å tilgå traumene telepatisk, så begynner det første kurset ganske snart. Husk å melde dere på. Men det finnes også metoder for oss som ikke har tid eller lyst eller krefter til å gå den veien. En av dem skal vi øve i dag. Vi vet jo at det å møte veggen og oppleve noe som gjør at vi kommer ut av oss selv, det er svært ubehagelig. Det kan faktisk være livsfarlig når man slipper rattet og suser utfor. Vi er for eksempel ute av skrekk når vi ser en sulten haigebi seile forbi. Hvis vi overlever, og det gjør de fleste fordi haier liker egentlig ikke mennesker, de er ikke særlig spiselige. Så hvis vi overlever det, så vil underbevisstheten umiddelbart lage en plan for å sikre at dette aldri kommer til å skje igjen. Det kan til og med trenge opp i bevisstheten. Jeg skal aldri bade mer. Eller med bilen. Jeg skal aldri kjøre bil mer. Men også med mer subtile traumer, så skapes det planer i underbevisstheten. Sikkerhetsprogrammer som ligger og kjører for å fange opp om det nå skulle skje noe farlig. Nettopp traumer fra tidlig i livet lager programmer som vi ikke er oss bevisst. La oss ta et eksempel. I en familie er det to barn. Det ene barnet er om seg og gjør stadig ting som ergrer foreldrene. Men dette barnet lærer fort at det lønner seg å snu oppmerksomheten mot det andre barnet, som så får skylden. Dette andre barnet blir igjen og igjen tatt på sengen. Påberoper seg sin uskyld, og likevel får det straffen igjen og igjen. Dette kan føre til at dette barnet, når det vokser opp, stadig vil være i forkant når noe går galt. Det er ikke min skyld. Det var ikke meg. Eller til og med får lært knepet og legger skylden over på de andre, sånn, bare for å være sikker. Vi gjør det, fordi det virker. Men samtidig har det en pris. Vi sårer de andre. Alle disse sikkerhetsprogrammene skaper en viss trygghet for oss selv, men de har en tendens til å såre andre. Faktisk sårer de også en selv. Det er jo slike programmer som river vårt kjærlighetsforhold i stykker, og som knuser familier. Måten vi kan avsløre slike sikkerhetsprogrammer på er egentlig ganske enkel. Det er nemlig én vesentlig forskjell på hvordan vi handler og taler ut fra et slikt program, og hvordan vi handler og taler ut fra vår våkne, viljestyrte bevissthet. Sikkerhetsprogrammene kjører og styres ut fra underbevisstheten. Med en gang de fanger en fare, så slår de til simultant, uten nåde, pang. Så for å finne spor av gamle traumer, trenger vi bare lete etter situasjoner hvor vi slår til før vi får tenkt oss om. Ektefellen sier i fredsommelighet og fint, «Du kjære, vet du hva som ble av den siste sjokoladeplaten?» Bare for å være sikker, slår underbevisstheten umiddelbart til å si, «Det var ikke meg!» Og så kommer han likevel i tanke om at det var kanskje jeg som puttet til lommen siste gangen vi var ute og gå tur. Men for sikkerhets skyld så rakk jeg å sette den inn. Og hvis det da passer med ektefellen, så kommer det en tilsvarende respons fra henne, og så har vi et eller annet gående.